god, oh my god, oh my god, jeg klarer ikke å se seg. Ikke feig ut. Oh my god. Kate! Kate! Mette Marit! Kate and Mette Marit, vin hos meg! Kate, do you want to go drink some wine at my place at 8 o'clock? Wine and gossip, Mette! Klokka 8 hos meg! Kong Håkon, låt opp og si, du kommer du også. Love you! Bye! Ja. Det var en liten invitasjon. Hun så ikke på meg. Men jeg så... Åh! Nei! Nå begynner jeg nesten å grine. Hei! Rop Kate. Kate! En gang til. Kate Middleton? Jeg tør ikke. Jo, jeg har traume fra i sted. Rop Kate. Hi Kate and William! I love you! You look gorgeous! Hei, Mette! Vi snakkes i kveld! Wine at my house! I'll send a car! Love you! Der fikk du øyekontakt. Og så er den kvisa de ser på meg og tenker, oi, herregud! Herregud, nå blir det vin. Jeg blir helt stresset. Nå må jeg rydde og vaske og sette på. Her ser jeg et helvete hjemme hos meg.